Som liten så satt jeg nå hver lørdag og søndag. Da. Det gjør vi jo ennå og ser på verdenscup. Når du ser ja, store stjerner, da, spesielt Petter, da. Klarer å vinne og er helt rå i sporet. Det, liksom, det gjør noe med deg. Du får lyst til å trene og får lyst til å liksom, slå deg helt løs. Da. Hei, jeg heter Jan Thomas Jensen, 19 år og går for Humlik IL. Sammen med sine to eldre søstre fant Jan Thomas tidlig skigleden. Han har vokst opp på gård med kort vei til skiløypene. Pappa kjørte opp skiløypa med traktoren på Jarland, og så fikk vi gå der også. Det var jo helt perfekt å vokse opp på en gård og få sånne forhold til det rettelagt. Det gjorde det jo bare artigere og fikk jo fikk mye motivasjon da. Hjemstedet betyr naturlig nok mye for Humlevik-løperen. Da var det selvfølgelig spesielt å kunne få gå junior-NM på hjemmebane under forrige sesong. Først ble det bronsemedalje på 20 km friteknikk. Men det største øyeblikket var da han kunne klatre helt til toppen av pallen under mesterskapets siste dag. Ta stafettgull sammen med Sør-Trøndelag den siste dagen da. Og liksom, jeg hadde jo alle dem som jeg kjente, ja, som var interessert, som har liksom fulgt meg opp gjennom hele min langrennskarriere. De var jo til stede og var jo jeg var spesielt da. Både for pappa og mamma som liksom var med og hjelpet til. Og jeg har jo vært med på alle treningene mine der. Og, liksom, jeg kjente plassen og gjøre det akkurat der, da. Det var helt spesielt. Da. I en langrennssport i stor utvikling, både når det kommer til trening og teknikk, har Jan Thomas et fokus på kvalitet over kvantitet. Det er mye snakk om timer i dagens langrennstrening. Da. Jeg tror dere må tenke kvalitet da. Og liksom ha skikkelig innsats på det de gjør der og da. Kommende helg er meget viktig for Jan Thomas. VM-mønstringen og Norgescup-rennene på Hovden er siste mulighet til å sikre seg en billett til VM. 19-åringen har lagt et veldig godt grunnlag med seier på 15 fri under Norgescupen i Steinkjer, og ikke minst skiathlon-seieren under VM-mønstringen på Åsen. Det burde holde til en plass i sesongens store høydepunkt. Mål for sesongen er å komme til junior-VM. Når jeg kommer dit, så stiller jeg ikke på startstreken for å bli nummer 5 eller 3 eller 2. Jeg vil vinne. Selv om det er mange sterke personer som er sterke, så stiller jeg ikke for et skirenn for å bli nummer 2. Jeg trener for å vinne, og det har jeg tenkt å gjøre også. Neste sesong tar han stegene over i seniorenes rekker. Å få utvikle seg innenfor rammene til Team Veidekke Trøndelag er hovedmålet. Mer langsiktig har han en stor drøm om medaljer under VM på hjemmebane. Men om det blir noe av, får han ikke svar på før 9. juni, når FIS-kongressen skal velge ut VM-byen til 2021. Det er VM i Trondheim. Jeg har lyst til å stikke gradene, så ta år for år og først gjør det bra i junior-VM, og så kanskje neste år kom til U23-VM. Og så ta inn et skritt om noen år og komme til VM. Jeg har det ikke travelt. Jeg liker å gå på ski, så jeg gir meg ikke med det første.